Erik, jeg har tenkt på det lenge, og jeg må spørre hvor. Hvor lenge skal vi filme? I dag? Nei, hvor... Nei, jeg tenker på... På vei mot død. Altså, hvor lenge skal vi holde på? For at dere ikke skal tro at jeg drikker gin tonic til frokost. Puff, puff. Så må jeg fortelle at jeg har kreft i lille igjen. En journalist skrev forleden Per Fugli er døende. Jeg lov å gi deg en klem. Ja. Og det har han holdt på med i 7 år nå. Å dø er den sanne personlighetstest. Men du, har dere videokamera her? Der borte ved druen også? Ja. Men kan det være nødvendig på denne snille øyen? Det er bare en måte å bli trygg på. Vi må inngå samliv med fare. Vi må vaksinere oss mot frykten. Rive ned de falske, farlige fiendebildene. Vi lever i det tryggeste sekundet i historien, på det tryggeste stedet på kloden. Nyt det! Nå kan dere klappe. Nå er drømmen slutt. Det står jo til og med i Bibelen, tror jeg. På dine gjerninger skal du dømmes. Sånn er det. Det er naturlig. Mot slutten av livet så blir du litt bokholder. Vil gjøre opp et slags regnskap. Jeg har vært kjærester i 50 år. Du har vært min lykke å leve med. Og er nå den beste å dø med. Vi må godta at det forferdelige kan skje. Hvis vi forventer null risiko, blir vi evig redde. Nei, nå må vi stjele blomster. Dette er en ideell dag, for det er litt regn i luften. Det er jo litt mer mistenkelig med strålende sol når du kommer med en full paraply. Sant?